Russlands president Vladimir Putin kalte i dag inn begge kamrene i nasjonalforsamlingen til Kreml for å holde sin første tale om rikets tilstand. Putin understreket at den russiske økonomien fortsatt er svært svak, selv om det har vært en liten vekst det siste året. For vilje til å forbedre forholdene for befolkningen i Russland, og han snakket mye om demokrati og frihet. Men mange av de folkevalgte sa etter talen at hva som blir sagt og hva som blir gjort kan være to svært forskjellige ting i Russland. Mange frykter at Putin vil bygge opp en langt mer autoritær stat enn det russerne har blitt vant til de siste.